Hei alle sammen, velkommen til en ny serie her på kanalen min. Dette kommer til å bli en månedlig serie der vil jeg ta for meg PS Plus og Xbox Live Gold abonnementene til Xbox, eller Microsoft, og Sony PlayStation. I denne videoen her, så skal jeg ta for meg Xbox Live Gold spillene for januar 2019. Og er det noe bra? Er det noe bra spill? Det er det jeg er interessert i å finne ut og fortelle dere hva jeg syns. Rett og slett, er det verdt det? Jeg vet ikke. Jeg tror det. Jeg har begge to, og jeg syns det er verdt det. Men vi prøver, og så ser vi hvordan disse spillene er. Det første spillet som ble... som jeg fikk var heter Celeste. Jeg har hørt en del om det spillet her, at det er visst en av de beste indie-spillene fra 2018. Vi prøver da, ok. Madeleine, ja, det er greit det. Jeg vet ikke helt hva dette går ut på, men det blir spennende. Jeg tror, etter hva jeg forstår, så skal du opp på dette fjellet da. Men så er det måten å komme seg opp dit som skal visst være ganske vanskelig, etter hva jeg har skjønt da. Men jeg spiller en 10 minutter kvarters tid, bare får du feeling på spillet, og så gir jeg dere tilbakemelding underveis, altså. Ok, første jeg ser er jo at det er sånn 8-bit grafikk. Veldig responsiv og fin... Oi, å herre min. Responsiv og fin... kontroll. Ok, climb. Left trigger. Ah, når du holder inne L, ja, så... Når du klatrer oppover. Left. Okay. Kult, ass. Veldig stilig grafikk. Jeg synes det ser veldig pent ut. Altså, det her, sånn type sånn 8-bit gammel retro-stil, det er liksom blitt så inn. Digger det. Jeg nearly died. Altså, ler den. The man might be a bit much for you. Frekke gamle gubba, ass. Well, if an old bat like you can survive out here, I think I'll be fine. Åh. Oh. Ja, det er kjæring, er det der, dame. Suit yourself. Celeste Mountain is a strange place. Ok. You might see things you ain't ready to see. Ok, det er, da, vi kjører på. You should seek help, lady. Altså, ler jeg bare av deg. Oi, ok. Det begynner sånn, ja. What the hell? Åh, fy fader. Ok, jeg trodde nå kom jeg til å dabbe. Minner litt om Castlevania, liksom, og alle disse brune, når du skal løpe på brune som dette, og sånn. You can do this! Ok. Der er prologen ferdig. Ok, så vi begynner på en by, da. Jeg bare spiller gjennom første level, og så ser vi hvordan dette her går. Det var faktisk ganske artig, altså. A few moments later. Åh, her! Nei! Ah, gi den deg ekstra boost, ja. Vi får se om det funker. Ja! Alright. Den gir deg ekstra kick, ja. Ok, ja. Nei! Oi! Åja! Ah, bonfire og minner meg om Dark Souls, ass. Da var vi ferdig med første chapter, da. Det var Celeste. Mektig imponert. Det var gøy og dritvanskelig, men det var litt artig, liksom. Hele den der retry, du må hele tiden prøve, og det var gøy når du først fikk det til. Så litt sånn Dark Souls 2D-aktig-ish fikk jeg litt følelse av, da. Men det var første kapittel. Celeste, et veldig bra spilt, med tanke på at du betaler 50 kroner i måneden for Xbox Live Gold, så synes jeg allerede det er verdt en 50-lapp spillet der. Som er ikke bra. Nå tror jeg vi bare fortsetter
med neste spill, som et spill som heter Never Alone. Da bare kjører jeg I gang, og så skal vi se hvordan det Dette ble også litt spennende å se hvordan dette her. Det her virker mer sånn kunstnerisk spill, hvis du skjønner meg. Ser veldig fint ut, sånn stilen over det. Oi, her var det snø. Nå holder jeg på ikke, vi kjønner å ha nei, ikke på ni. Bare hopper over her, så vi kommer til gameplay. Å, fy fader. Må løpe. Kommer isbjørn. Å, fy flate. Hopp! Å, herregud! Isbjørn går der! Fy flate. Det revende bakgrunnen der. Veldig, veldig, veldig pent spill, ass. Veldig pent spill. For den ferdig digger isbjørnen etter deg, vet du. Løp, senter du. Å, nei. Oi. G. Samme. Trykk på den andre kontrollen for å bli med som rev. Trykk U for å bytte til rev I enkeltspillet. Da var jeg tok til sin brev om meg. Rane fanget på hjertet. Dette egentlig to-player-spill, da, rett og slett. Veldig kult, veldig stilig lagt opp, liksom. Oi. Rev reddet Nuna fra et... Nuna heter du jenta, da. Oi, herregud. Koselig, tøff rev, da. Tøft. Du skal liksom lære å bruke de to, da. Ah. Ok, ja, det her et sånt spill jeg kunne spilt Coop på stream, vet du. Oi, herregud, da. Jeg må bare si, det et veldig pent spill. Virker veldig koselig, liksom. Veldig sånn koselig... Dette sånn chill-stream-spill, vet du. Men jeg bare stopper det der. Dette var et veldig koselig spill. Her kunne vært noe liksom sånt, litt sånn chill-stream. Litt annerledes plattformer, veldig artig med denne reven og alt dette her, så... Og dette spill nummer to I januar, liksom. Jeg ganske imponert allerede over Celeste og Never Alone, bare på det lille jeg har spilt, men det virker veldig bra. Så vet du ting, det er verdt det femte lapp for Xbox Live, altså det må jeg si. Nå skal jeg gå og kjøre på med siste spillet som ute på Xbox Live Gold, og det kom etter det som at de deler opp dem for. Du får to spill I begynnelsen av måneden, du har ett som hele måneden, og så byttes det halvveis I måneden med et nytt spill som du får. Tre spill på Xbox Live Gold til da konsolen. Det jeg skal spille nå, det VRC 6. Som dere som har vært inne på kanalen med litt, jeg spiller litt Forza, driver streamer litt det også. Og liker jo bilspill, så det her blir spennende å se om de har greid å... Jeg vet, jeg har aldri prøvd Forza 6. Nei, VRC 6. Så vi bare kjører I gang, ass. Nå vet jeg vet ikke hvordan du gjør noe her, så... Vi skipper frem til litt gameplay. Hello everyone and welcome to WRC 6 and to Sardinia, where the sixth race of the season is one of the unmissable events in the World Rally Championship. Ok, da prøver vi. Der går det. Spill som kunne få start. Herregud. Veldig rå lyd på bilen. Herregud. Første jeg merker at bilen veldig tung. Veldig tung å kjøre. Jeg fikk ikke lyden, ass. Lyden bare så rå. Lyden helt vild, ass. Det eneste, det ikke takt, ass.
Left 3, definitely don't cut. Keep in, and right 5, open. And right 3, definitely don't cut. Into left 2, short, definitely don't cut. And left 3, into right 2, definitely don't cut. 50. Right 2, long, 50. Nei, hva kartleseren klagde på oss da? Nei, ikke om det hjelper for noe! Jeg bare gir dere mitt første inntrykk. Etter å ha spilt Forza Horizon 4, så var jo det her grisepain. Det er mer realistisk, det her typ, eller selv om Forza er realistisk, det er jo, jeg sier ikke at det ikke er det, men det her var liksom sånn, bilen føltes grisetung ut, den liksom, du kjenner det sånn, når du sitter og spiller, så merker du at bilen liksom flytter seg, og det var grisevanskelig, herregud, er det mulig? Men, seriøst altså, for 50 kroner i måneden, er det her, uten tvil, et megabra kjøp. Og er det verdt det? Er det verdt det? Ja, det er det altså, det er verdt det. Her var jeg mektig imponert. Veldig mye bra spill på Xbox Live. Jeg kommer til å spille inn også en til PlayStation Plus. Nei, det her, det var verdt det altså. Det var verdt det. Men det her var dritvanskelig. VRC 6 var grisepain. My god, people. Men det var artig. Det var veldig artig. Så, men det var det for januar måned. Og her, det er da Xbox Live Gold spillet, som er denne måneden her. Det er bare å følge med til neste måned. Da er det februar. Eller februar er her nå snart, men i februar så kommer det 3 eller 4 nye spill. Det er også noen Xbox 360-spill som er inkludert, men de gidder jeg ikke å gjøre review på, eller gjøre en liksom, er det verdt det på? Dette blir kun de som er til Xbox One, eller er portet til Xbox One. Gitt en liten oppgradering da. Men vet du ting? Det er verdt det. Så da ses vi i neste video eller stream her hos meg. Vi snakkes. Ha det.